alt du trenger å gjøre er ta livet som det faller seg, ja, ta det som det faller seg, i blaffen, i bekymringer og strev. For alt du trenger finner du i skognaturens pølsebu, så ta det som det faller seg og lev. For hvor jeg en titter, og hvor jeg en står, så finner jeg nøtter og tar en tå. Og bier buzzer til og fra og lager honning jeg kan ta. Og prøv å løpe på en liten sten, der løper en som er litt for sen. Og bare gjør som jeg. Spiser du meg? Det beste jeg vet, så godt at de kribler i magen. Må vi passe opp! For livet ordner seg for to som deg og meg. Men når? Som deg og meg.